morgen. Jeg er nå på vei ut til å møte Kenneth, for jeg får sitte på med han på jobb i dag, for Guro er jo på jobb nå. Jeg er litt bedre, jeg har ikke feber i dag i hvert fall, men jeg har fortsatt litt sånn vondt i kroppen og vondt i halsen og vondt i hodet og sånne ting, men det får bare gå. Jeg har tatt den smertestillende, så det hjelper sikkert ganske snart, men jeg får meg nesten gå ut for at jeg er ganske sikker på at Kenneth har kommet, men vi ses etter jobb. Vi har lagt ut logoen på bloggen også, og så tok jeg og gjorde om på fargene her, altså på den linja her, og bakgrunnen sånn at det skulle matche logoen litt mer. Og jeg elsker hvordan bloggen ser ut nå. Jeg bare synes det er kjempestilig. Igjen, tusen takk Linda og Lasse for en fantastisk logo. Morgen, morgen. Klokka er 2. Jeg skal av gårde og... Ja, hva skal jeg? Jo, jeg skal av gårde. Jeg skal innom jobben litt igjen, fordi at jeg skal... må gjøre ferdig noe jeg ikke fikk gjort ferdig i stad. Og så skal jeg hente Pia 4:15, og så skal vi en tur til Kine i dag. Vi skal hjelpe henne å lære henne litt å redigere og laste opp videoer og sånne ting. Så jeg har bare nettopp nå, for første gang i dag, skiftet ut av uniformen min. Jeg har gått for sånn, hva heter det, knetights og skjørt. Det regner ute, men shit, er det sommeren, så er det sommeren. Og det jeg føler at det er nå. Så først skal jeg bare ordne et par ting på YouTube, og så er det, så skal jeg sette meg i bilen og kjøre. Jeg skal sjekke på lista mi hva det er jeg kunne funnet her. Ja, gjør det. Jeg ser sånne lyslenker som jeg har lyst på. Den var fin. De fargene var utrolig fine sammen. Teppet har jeg ikke lyst på. Oh, her er også noen sånne lyslenker-ting. Med blomster på. Med blommor. Kan vi gjøre sånn ferdig navn? Lukter på blommor da. Dette er sånn de skal ha til sommeren, Gro. Sånn boblebær? Mhm, på verandaen vår. Tenk å ha sånn der, ja. Så jeg hadde jo aldri brukt det. Hadde du ikke? Nei. Ok, kanskje det her da. Hadde jeg hatt eget, så hadde jeg gjort det. Veggen med puslespill. I'm in heaven. På ekstra leger. Det var kult, det var sko. Vi skal si hei til Elin fra Bergen. Vi hørte du hadde hilsa til oss gjennom Kine i dag, så tusen takk for det. Og tusen takk for at du ser på videoene våre. Og så her kan du... Kan du... Oi, særlig der! Ja, men det synes jeg ikke er sånn. Ikke sant? Og da spetter du. Ja. Og så da ser du at da er det her vi skal ha vekk. Ja, da kan du ta på søppeldunken. Ja. Og så den nederste. Åhå! Kast. Og så... Hva sånn? Oi, bruker du så lang tid? Jeg trodde ikke. Den. Oi, nå måtte den tenke kjempe mye, for vi skal kaste den. Ja, men programmet vårt var sånn. Plutselig så bare... Det slutter å funke, og så bare sånn, åh, så må du begynne igjen på nytt. Ikke hvis du er flink til å lagre, da. Neida, det er sant. Take a test vlog. Sånn. Og da må den bare gå for lov til å gå. Ja, men, det her også går jo da, jo lengre filmen er, jo lengre tid tar det her. Altså, det her var gull, fordi da kan du faktisk ha en bok, og så kan du lese mellom hver gang den jobber. Mhm. For å lese det. Ja. Veldig kjent. Og så har vi liksom alt av sosiale medier, og så e-mailadresse og alt sånt, liksom, ting som vi vil at skal stå. Nå har vi jo linket til Linda og Løsse også, på grunn av logoen og sånt.
Så der, her kan du skrive det som du vet at skal være på videoen dine hver gang. Det bør vel jeg også ha link til, for de har også laget min logo. Ja, det kan være hyggelig å gjøre det. At liksom, yes. De fortjener det, for de har gjort en såpass bra jobb. Så. Og så kjøpte jeg et. Ja. Det var sånn gjort på samme dag. Som jeg spurte bare, sånn, her har du logoen din. Og så fikk jeg en ny igjen til å laste opp på YouTube, og så fikk jeg en ny logo til å laste på Facebook. Ja. Jeg har bedt Guru om å velge sett jeg skal bruke denne uka i planeren min, for jeg klarte ikke å velge. Så la vi tvillingen velge. Og vi har kjøpt... I dag så kjøpte vi oss to penner på ekstra leker hos Moi. Og de kostet 15 kroner stykket, og de er faktisk utrolig deilige å skrive med. Og det er sånn... Sånn helt vanlig tupp. Dette blir jo ikke et feil hånd da, men... Men bortsett fra det, sånn ja. Alt. Og som dere hører på Guru, så har vi nettopp sett på teaser-traileren til Beauty and the Beast-filmen som kommer 17. mars 2017, da, eller det er en halv evighet til. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om det. Hæ? Det var jul. Ja, nei, julesett, det tar vi ikke nå. Og så her, folkens, vi er snart tomme for de som Tonje lagde til oss fra Viking Designs med navnet vårt på, som vi bruker til å markere når den andre personen skal jobbe. For de var jo så fine. Love it. Så de har jeg tatt fram, for de skal jeg bruke for å markere når Guru skal jobbe. Og så har jeg markert med sånne tabber sånn foreløpig når jeg skal jobbe, selv om det blir litt forandring, for jeg skal jobbe i morgen også. Men jeg skal fri onsdag og torsdag, folkens. Woohoo! Og i morgen så skal mamma møte det. Are you excited? I am excited. Valget falt på det settet her fra The Hummingbird Planner, og det er, jeg tror det er noe sånn tribal-greier, er det ikke det? Jo. Har du brukt ditt? Men det er i hvert fall utrolig fint, så da skal jeg sette i gang og planlegge, og så kan jeg vise dere når jeg er ferdig. Jeg sitter og redigerer videoen som skal ut i morgen. Det er en storytime-video. En litt annerledes storytime-video, men det er om migrene-historien min, eller hva jeg skal kalle det. Og så har du latsabben Guru som ligger på sofaen og koser deg. Sånn her ble uka mi senest ut når jeg er ferdig. Med å planlegge. Jeg har ikke tatt den sidebaren enda, og jeg har ikke tatt på noe washi tape. For å være ærlig så vet jeg ikke om jeg kommer til å gjøre det. Jeg likte egentlig litt den stilen her også gjennom nå. Så jeg tenkte jeg skulle kanskje teste ut at bare at det blir å ta sånne små notater for meg selv i sidelinja her. For som regel så pleier jeg å lage sånn film, edit, upload type ting. Men jeg lurer på om jeg skal prøve. Jeg kan jo fortsatt lage det, selv om jeg ikke har brukt noen klistermerker her. Men jeg er veldig fornøyd med det settet. Jeg satt ikke noe fullboks på onsdagen, for da har jeg og Guru, vi skal ha en sånn YouTube-dag der vi skal filme en hel haug. Så jeg tenkte jeg skal bruke det området her til å skrive ned alle filmene, eller alle videoene vi skal filme. Jeg vil også bare... Litt grann sånn annonsering, eller hva jeg skal kalle det. Jeg skal ha et sånt Plan With Me-samarbeid med Library Planner Girl. Jeg kan linke kanalen hennes under her. Jeg tror det blir første uka i juni, men jeg vet ikke om det blir den uka her, eller første hele uka i juni på en måte da. Sånn at det blir den der. Det har vi ikke helt bestemt enda. Vi skal bruke et set fra Linda og... Plannerlover.com, som er samme butikken som jeg fikk, skal vi se, plutselig så ble det veldig vanskelig å bla, den butikken som jeg fikk det settet herfra. Linda har vært så grei at hun har sendt meg det settet som jeg skal bruke i det samarbeidet, det har jeg fått av henne. Så igjen, tusen takk, Linda. Så jeg gleder meg. Jeg skal vise frem setet vi skal bruke i en egen video og sånne ting, så dere får se det i detaljer. Men jeg ville bare si fra om dette collab-tingen med Ida, heter hun. Men hun er da fra Library Planner Girl. Så hvis dere liker disse planleggingsvideoene, så kan dere jo sjekke ut kanalen hennes.
Da sier vi natta fra stua, som du ser nede i hjørnet her, så har Guro allerede tatt natta. Så nå skal jeg ta oss og redigere vloggene og legge meg jeg opp, vet, tidlig opp på jobb i morgen, men vi ses i morgen, og så snakkes vi. Ha en veldig fin dag og natt, eller når dere måtte se den her. Mwah.